finne veien gjennom isbreen. Nå vi på vei ned igjen. Det ganske sånn der dype bresprekker her. Store bresprekker på hver side gjør at vi må gå I tauelag, og vi skal krysse dem. På 2480 meter. Fint føre, vindstille. Vi ser hva Silje holder på med. Hei! Hei! Hva gjør du? Lager kullegrop. Welcome to the summit bar! It's nice sausage, yeah? So, and mashed potatoes. Okay. And crispy onions. Mm-hmm.